Ja, jeg har skrevet opp noen oppgaver her som er til omgjøring mellom prosent, promille, desimaltall og bruk. Og de er delt opp sånn at den første oppgaven, der står det gjør om til prosent. Gjør om til prosent A 0,25, B 358,7 promille, C 9 ellevedeler. I den andre oppgaven skal du gjøre om til promille A 4,29, B 0,2%, C 7 åttendeler. I den tredje oppgaven skal du gjøre om til brøk, og der er det på A 12,7%, på B 2,45, på C 39,8 promille. På den siste oppgaven skal du gjøre om til desimaltall. Det er oppgave 4. 73,2%, 1236 promille, og til slutt 6 trettendedeler. Lykke til. Håper du får til de her oppgavene. Du får se løsninga etterpå.